Our person number 19 is a famous Norwegian comedian, author, comics writer, and TV entertainer. He is best known for being one of the permanent panelists in the Norwegian show Nytt på Nytt. We are proud to present you Knut Nærum. Hvis jeg skulle ønske meg bare én ting til jul, så måtte det være at trioen og Treble spilte Charlie Brown Christmas Dance. Yeah.